Ja, da vil vi ønske dere seere velkommen til å være med oss her på hytta på Romsdalen, Bamble kommune. En vakker Egil, vi må vel Egil Ragnhild, velkommen til deg. Ja, takk for det. Ja, vi må vel nesten si at det er en vinterdag enda. Ja, nå er det like før våren trår til da, så det blir deilig. Ja, vi har allerede hørt kjøttmeisen. Ja. Synge. Ja, men nå har vi jo sluppet billig i vinter. Det har jo ikke vært noe skikkelig vinter. Nei. Men det er jeg glad for. Ja, jeg elsker ja. Vinteren, ja da. Kulda og snøen. Men nå som det er liksom kommet så langt, så er det greit at det blir våren. Nå kan det bare bli våren. Så det er fantastisk ute nå, det er fantastisk. Og her ute, vet du, Egil, her er det så fantastisk fordi at himmelen er liksom så stor her ute. Og det er så fantastisk å se når fuglene kommer sydfra. Og plogene kommer innover her sånn. Og du får en sånn ærverdighet liksom, på hva Gud, ja, hva Gud har gjort med å styre fuglene, altså hva han har lagt ned i de her plogene, hvordan de avløser hverandre og flyr i plog, fuglene. Ja, det er helt fantastisk. Det er bare bøye seg i ærbødighet for Guds visdom og allmakt. Altså. Ja, og jeg tenker liksom, hvordan de avløser hverandre med å fly i plog, altså de fuglene. Når noen blir slappe, så bare flyr noen andre forover som er svake. Ja, når noen blir syke, så flyr de ned, og da flyr de aldri alene ned. Men da har de alltid en eller to med seg, som blir med de enten til de dør, eller til de er sterke nok til å fly videre. Ja, og så går de inn i en annen flokk og flyr videre. Ja, ja. Nei, altså, ja, helt fantastisk. Og så tenker jeg, og så likevel så sier mange, nei, jeg tror ikke på Gud. Det er, Men da står jo det at det er denne verdens Gud har forblindet de vantro sinn, så ikke de ser sannheten og lyser fra evangeliet. Ja. Det er en forblindelse. Ja, det er en forblindelse. De vil ikke, og de jo ikke ville tro, for den kan jo ikke presse noen til tro, eller? Neida. Den kan nøde noen, da. Ja. Vi ønsker å nøde noen til å finne tilbake til den pappaen. Altså, jeg synes det er så bra å bruke et sånt bilde. Altså, mange sier at jeg kan ikke tro på Gud før jeg ser det. Men så kan du spørre da, ja, ser du radiobølgene, kan du spørre? Nei, det gjør vi jo ikke. Nei, men de er jo rundt oss hele tiden. Og det vet vi. Men du må ha en mottaker, vet du, for å få inn radiobølgene, og det kaller vi radio. Men du må skru på den for å få inn de radiobølgene som du ikke ser. Men de er der hele tiden. Det er sant. Og sånn er det med menneske og Gud. Ja. Du må skru på mottageren din, og så vil du oppleve Gud. Altså, mottageren, det er vilja din. Du må ville. Ja. Jeg har lyst, jeg vil tro. Ja. Og så da åpner du hjertet ditt. Altså, det er det samme som å skru på radioen. Ja. Og da vil du få kontakt med Gud når du søker han. Ja. Og så synes du det der Jesus-bildet som sikkert mange av kanskje dere ser også har i stuene deres, eller på et eller annet rom, med Jesus som banket på den døra. Som du ser, Jesus står og banker på døra, så er ikke han takk på den døra, vet du. For han kan ikke lokke opp hjertedøra. Nei, nei, nei. Det er bare deg som kan. Og det er jo derfor det er sånn at det er fri vilje også. Det er ikke noe som en kan tvinge på noen. En kan prøve å tvinge det på noen, men det hjelper ikke, for en må finne ut av det selv. En må se det her med Jesus selv, og skjønne det. Det er det. Men da må du jo først, for å finne ut av hvem Jesus er, så må du i hvert fall åpne hjertet ditt for å prøve da. Og du vet at Gud, han vil ha alle. Ja. For Jesus ga livet sitt for alle. Alle, ikke, det er ikke noe unntak. Nei, ikke ingen noen unntak. Han, det sammenfatter alt i Golgata-verket. Og all synd som mennesket har gjort, det har Jesus satt på korset. Og det er jo det som blir det tragiske for mennesket. De oppdager mange, det er for sent. Da er det for sent å velge. Det er nå mens du lever her, enn å ta det valget. Og da sikrer du livet ditt for evig. Det er helt sant. Det er som jeg sa at vi er så flinke til å forsikre oss her i denne verden. Vi har bilforsikring, husforsikring, innboforsikring, livsforsikring. Men ved å ta imot Jesus, så sørger du så for en evighetsforsikring. Du forsikrer livet ditt for evigheten. Det burde mange flere tenke på. Ja. For jeg tror nok mange tenker over det der, men de er kanskje så redde for å dø, altså de skyver det vekk kanskje. Det der også, nei, jeg er jo så ung enda, eller nei, nå begynner jeg å bli eldre, men jeg orker ikke tenke på det enda, jeg er jo ikke syk enda. Jeg lever sikkert et sted enda. Jeg tror det liksom, er du redd for å dø, så er det nok lett å skyve de tankene på døden vekk.
Fordi at det er tøffe og vonde ting å tenke på. Og det er, døden er jo tøff. Den er jo det, ikke? Siste fiende, står det jo. Ja. Det er den siste fiende. Ja. Det er overgangen som vi mennesker gruer for. Ja. Men vi har jo løftet på i Bibelen at det er jo vi som er troende, går jo inn i en evig herlighet og et paradis. Mm. Og det er jo det som Jesus har beredet for hver enkelt som tror. Han sier, jeg går bort for å berede dere et sted, sier han. Og Jesus er jo så glad i oss at han bereder et sted til deg og meg, akkurat sånn som vi vil ha det, vet du. Ja, det er helt sant, han er pappaen vår. Ja. Så det han ser akkurat hva du liker, han ser akkurat hva jeg liker, og ser til et veldig stor pris på, og sånn innreder oss vårt evighetssted, sånn som vi liker det. Det er fantastisk. Ja. Det er så godt å vite. Og det bare viser hvor glad han er i oss. Ja. Ja. Og til deg som lurer på liksom, og tenker at, ja, men Jesus, han er jo bare en som jo, han døde på kors og han sto opp igjen, men bryr han seg personlig om meg. Og det, vet du, det gjør han. Han elsker deg, og han elsker vårs. Han er levende, og han kan du bli kjent med, og det er veldig spennende å bli kjent med. Eirgil, du fortalte meg en historie. Vi satt og drakk kaffe, ja, vi sitter jo her og drikker kaffe enda, men like før opptaket begynte, så satt du og fortalte meg en historie om en som hadde mistet pappaen sin. Ja, det stemmer det. Det var han, faren til han, lå for døden. Ja, sånn var det. Dette er mange år siden. Ja. Og så hadde... Så gikk han et sted ut av hjemmet sitt, han der her som sønnen da, til et sted til nabohuset, var det sikkert antagelig. Mm. Og inne i det nabohuset, der fant det et Jesusbilde, og der var Jesus framstilt som en hyrde. Og så sto han der og kikket på det Jesusbildet da. Ja. Og så plutselig ser han dette, det var jo et mirakel, et under, men Gud kan jo gjøre alt. Mm. Ingenting er umulig for Gud. Nei, det er jo ikke det. Og så sa han, så så han det at Jesus på bildet. Ja, mens han så på bildet, så så han Jesus på bildet åpna armene sine og favna inn en person. Og akkurat i det øyeblikket så døde faren hanses. Og det var jo et syn som han så, altså Gud brukte det maleriet for å vise han at han, Jesus, favna inn faren hans og berget han for evigheten. Ikke bare, det er fantastisk. Ja, men ikke bare det, Egil, men jeg tenker på, den timingen også. Ja. Tenk på det at han, Gud visste at han skulle gå inn i det huset. Mm. Han visste at han skulle, ja, han visste om det bildet som hang på veggen. Ja, han visste at han skulle bruke det bildet til å åpenbare seg han. Ja, ja. Og han ville vise den for at han skulle være trygg på hvor pappaen gikk en natt. Jeg hentet faktisk pappaen din hjem i det øyeblikket. Ja. Tenk hvor fantastisk Gud er. Gud har en fantastisk timing. Ja, det kommer på en annen historie. Ja, ta den nå da. Skal vi synge litt etterpå? Ja, vi må gjøre det. Det der, jeg kom på det akkurat nå. Det var en som fortalte meg, det var en som skulle på en tilstelning. Og der, det var ikke noen kristen tilstelning for så vidt, men der skulle i hvert fall en allikevel holde en andakt. Ja. Men denne personen som var der, han hatet å høre om kristendom. Så han som skulle holde andakt når han trådte til da, så holdt han seg for ørene. Han der fyren som ikke likte det der med kristendom og den slags. Mm. Men så kom det en flue som surret rundt hupen. Og det ble så irritert på den flua. Ja. Og så greide ikke, for den satte seg på den, vet du, og så ble det skikkelig plage for den, den flua. Ja. Og til slutt så måtte han prøve å slå til den flua da. Ja. Så måtte han ta handa vekk fra øra, vet du. Ja. Og akkurat i det han tok handa vekk fra øra, så hørte han noe som han andaktsholderen sa, som gjorde at han ble tent, så han ble frelst på det. Tenk på det timing. Det åpnet noe i hjertet hans som gjorde at han tok imot Jesus. Ja. For en timing. Ja, for en timing. Og tenk at Gud kan bruke en flue også. Ja, det er det der, vet du, at Gud har jo skapt alt. Han kan også kommunisere med alt. Ja. Og det står jo det, jeg har befalt ravnene, sånn, ja. Å forsørge Elias i ørkenen. Mm.
Så Gud kommuniserer selv med flue, altså. Ja, han gjør det. Ja, det han gjør det. Det helt fantastisk. Jeg skal aldri undervurdere Gud, fordi han suveren, og vi kan aldri forstå han. Og vet du hva? Jeg slutter aldri å forundre meg når vi ber om ting. Mm. Ikke sant? Så kan vi tenke, å ja, Gud, nå ber jeg om det. Og så tenker jeg, å, da gjør du det sikkert sånn, Gud. Åh, Gud har jo ikke sånne planer. Han gjør det på noe helt annen måte. Kan tro han hadde jo ikke planer han om han holdt seg på ørene at skulle komme i flue. Nei, det var jo ikke planen hans. Nei, det var ikke det. Nei, så Gud, mine tanker ikke deres tanker. Nei, han suveren. Ja. Han suveren. Ja. Jeg tror det passer veldig godt å synge Herrens hender, ja. Skal vi gjøre det? Ja, skal vi gjøre det? Ja. I Herrens hender, i Herrens hender, der får jeg hvila, der jeg trygg. Det kanskje stormer rundt omkring meg, men i Herrens hende, der jeg trygg. Som når en fågel med bruten vinge vil flyga hem, litt forkjølelsestid, Roger. Det er det, jeg har slitt litt med hoste, men nå hjelper det seg, den begynner å løse seg opp. Ja. Det er godt at Gud er med gjennom alle dager og gjennom alle tider, uansett situasjon. Og det er jo ikke sånn at selv om vi er Jesus troen og har Jesus i hjertet, så er det ikke sånn at vi går bare glatt gjennom og flyter bare på toppen av bølgene. Vi går noen ganger ned i litt dypere bølgedaler, Roger. Vi lever jo i en forgjengelig verden, og vi er i underlagt forgjengelighet, og det slipper vi jo ikke unna. Nei. Nei, gjør vi ikke det. Jeg skal lese et ord som jeg fikk i dag, og det er litt spesielt det ordet, fordi at jeg jobbet tidligere på Borgestadklinikken som miljøarbeider, og der husker jeg det var en mann som sa til meg, akkurat ved det ordet som vi skal lese nå, så sa han, jeg er ikke frelst, Anita, enda. Men jeg vet at det ordet der kommer jeg til å bli frelst. Sånn. Ja. Ja. Nå skal jeg lese det ordet her. Det står i Salme 40. Du er min hjelper og redningsmann. Jeg ventet og håpet på Herren. Han bøyde seg til meg og hørte mitt rop. Han dro meg opp av fordervelsens grav, opp av den dype gjørmen. Han satte mine føtter på fjell, og han lot meg gå med faste skritt. Han la i min munn en ny sang, en lovsang for vår Gud. Mange skal se det og frykte og sette sin lit til Herren.
Ja. Så jeg vet ikke hvordan det gikk med denne mannen, men han hadde en veldig sterk visshet på at det ordet der, det kommer jeg til å bli frelst med en dag. Ja. Akkurat. Ja. Ja. Da får vi jo tro at han gjorde det. Ja, jeg vet ikke om han lever enda, jeg vet ikke hvordan det har gått med henne, men jeg har aldri hørt noe lignende, hverken før eller siden, men Gud er så forskjellig, vet du. Han bruker så forskjellige ting til hvert enkelt menneske, for han vet om alt som ligger i et menneskes liv, gjennom helt fra begynnelsen. Han gjør det. Tenk på det. Så vet han akkurat hvor han skal berøre mennesket henne. Ja. Så det tenner et kall, liksom. Ja. Får en åpning inn i hjertet. Ja. Der er Gud genial, og det er der han, Helligånd, kan bruke hva som helst på det. Ja, og det er jo akkurat det vi snakket litt om i sted, at han til og med kunne bruke den flua. Ja. Men Egil, du fortalte meg en annen historie også, du i sted, om din pappa. Kunne du tenke deg å ta den? Det er litt personlig, kanskje, men... Ja, men, jeg kan jo si det at faren min, han... Jeg var jo i mange år ikke sikker på om han var frelst. Han døde jo når jeg var 6 år gammel. Mm. Tidlig å miste pappaen sin, da. Ja, det var det. Jeg var veldig knyttet til pappaen min her, da. Ja. For jeg var så mye syk når jeg var litt, så han tok seg veldig mye av meg, da. Ja. Men i hvert fall, han spilte trommer i Langhagen Musikkorps. Så det var musikkorps i Langhagen også, Lille Langhagen? Ja, det var det, vet du. Jeg har spilt i skolemusikk i 11 år selv. Da var det ganske nystartet den gangen. Dette er så langt tilbake som i 1954. Ja. Så det hadde vel ikke det korpset eksistert mer enn 1 eller 2 år, kan jeg ikke? Nei. Men i hvert fall så... Så pappaen din var så musikalsk egentlig da, du er det jo. Ja, det ligger på en måte til familien. Ja, det må jo gjøre det. Ja, det gjør det. Ja. Så, ja, sånn er det. Men i hvert fall så når du kom akkurat til det krøsset der som butikkene var før, i krøsset der som veien går litt på Åklungen, der fikk en antakelig hjerteattak, og så døde han der. Han stupte der mens de spillet. Så han, ja. Ganske dramatisk, egentlig. Ja da. Ja. Men det som jeg ble glad for å høre mange, mange år etterpå, ja, det var at en nabokone som fortalte meg, ja, at det mange år før denne sangen om musikkens dag, som det var den gangen han, pappaen min, døde, mange år før det ble arrangert i Langhagen, da, så drømte hun at det skulle arrangeres sangen om musikkens dag i Langhagen. Ja. Og det var mange år før det skjedde. Ja. Men i drømmen så det at himmelen plutselig åpnet seg. Ja. Og så kom det en gruppe med engler som spilte med, som kom i jubel og sang og spilte på harper, ja, som feia ned over Langhagen og tok med seg en sjel opp til himmelen. Fantastisk. Og det var jo faren min. Ja. Fantastisk. Når hun fortalte det til meg, da kjente jeg det, at da ble jeg veldig glad. Det var som en brikke falt på plass for deg, da. Ja, det ble faktisk det også. Det ble det. Og så er det godt å vite at pappaen din er hjemme i himmelen, og at du skylder han å stå og løpe ut og... Ja, det er klart det. Ja. Kom opp der du også. Ja, så klart. Jeg ser jo frem til samlingsdagen, da. Ja. Som jeg har sagt til deg, og jeg sier til mange, jeg ønsker å si Jesus først av. Ja, det er sant. Ja, det gjør jeg altså, for Jesus, han er virkelig nær venn av meg. Ja. Og på tross av mine skrøpeligheter, og for de som sitter og ser på programmet, føler på dine skrøpeligheter, så vite at Jesus elsker deg. Han elsker meg, og jeg har fått erfare hans kjærlighet. Og nåde og tilgivelse, og jeg kjenner at Jesus, han er nummer én. Og det er han jeg ønsker å få se først av alt når jeg skal inn i perleporten. Jeg ønsker ikke at noen i familien skal møte meg først, men han, Jesus, skal møte meg først. I himmelen er det mange ting jeg lengter å få se, av skjønne som alt annet overgår. Men når jeg når det lander og i herligheten står, jeg ønsker å se Jesus først av alt. Jeg ønsker å se Jesus først av alt. For jeg på noe jeg ser hans herlighet,
Gud. Jeg lengter, se hver bolig, liten stor. Se livets tre og floden, som klar som en kristall. Men jeg ønsker å se Jesus først av alt. Jeg ønsker å se Jesus først av alt. Før jeg på noe annet navn har kall. Og så i evighet, jeg ser hans herlighet. Godt å ha et hjemland og ha det beste i vente. Uansett hva du skulle oppleve her nede på jorda, og kanskje du som hører på sitter og har det veldig traumatisk og veldig vanskelig, og kjenner det at livet er veldig tøft, og det er du gruer deg for morgendagen, eller kanskje du gruer til å ta et valg, kanskje du gruer deg til å ta en operasjon du skal gjennom, hva vet jeg, men det er godt å vite at vi har det beste foran oss, og så har vi en frelser som går med oss gjennom alt, uansett. Han har lovet å være med oss alle dager. Og jeg tenkte så på det her når jeg var på skitur, Egil. For at jeg var på en skitur en dag, og så var det ikke så mye snø. Og så var jeg så glad i å gå på ski, vet du. Sånn, når det kommer noe snø, så må jeg ut på ski. Og det var ikke mer enn så mye snø. Men det var myk snø, og det var fin snø. Men det var jo ikke så kaldt. Så vi måtte over et sånn bekkefar, liksom. Og da, men det var en liten bru over, så det var lagt noen små tømmerstokker. Så jeg måtte balansere da på de tømmerstokkene. Og da var det godt å ha skistaver. Ja. Og jeg støttet meg på de skistavene. Ja, ja. Og da tenkte jeg det at han er vår støtte og stav. Altså da tenkte jeg på det, nå er du min skistav, men du er min støtte og stav i livet, Gud. Tenkte jeg da når jeg gikk over dette bekkefaret, altså. Ja. For hva skulle vi gjort uten Jesus? Nei, det er jo livet vårt. Det er jo det. Ja, det er livet vårt. Ja, det er livet vårt. Og vi er ment å tilhøre han. Han også står jo i ja. Vi er skapt til å tilhøre. Ja. Akkurat som fuglene synger til ære for Gud og gleder seg over livet, så er vi skapt til å... Vi er det, og derfor kan et menneske aldri bli ordentlig fornøyd før det befinner seg i Kristus. For det er skapt til å tilhøre han. Det blir som en brikke som har en plass på et puslespill. Det kan ikke plassere det noe annet sted på puslespillet. Den har sin plass på et bestemt sted. Ja. Og der... For mennesket er det Kristus. Ja. Ja. Ja, da skal vi ha en setting med deg, Egil, som leser ifra Bibelen og forteller oss gode nyheter. Ja, påminnelse kan vi si. Ja, påminnelse. Ja. Ja. Om hva Jesus ønsker og hva han vil vise oss. Ja. Så da setter vi over til deg der ute. Ja, jeg skal lese fra... Et avsnitt fra Apostlenes gjerninger, kapittel 2, fra vers 38. Peter sa til dem, omvend dere og la dere alle døpe på Jesu Kristi navn til syndenes forlatelse, så skal dere få den hellige ånds gave. For løftet tilhører dere og deres barn og alle dem som er langt borte, så mange som Herren vår Gud kaller til seg. Også med mange andre ord vitnet han, og han formante dem og sa, «La dere frelse fra denne vrange slekt!» De som nå tok imot hans ord ble døpt, og den dagen ble det lagt til omkring 3000 sjeler.
De holdt urokkelig fast ved apostlenes lære og ved samfunnet, ved brødsbrytelsen og ved bønnene. Jeg er veldig opptatt av nå for tiden dette med læren. Til alle tider har det jo vært angrep på læren, apostlenes lære. Men det er særlige advarsler om den tiden vi lever i, for Paulus sier at det skal komme en tid da de ikke skal tåle den sunne lære, men ta seg lærere i hopetall, ettersom det klør i øret på dem. Og når vi gransker både brevene til Paulus og apostlenes gjerninger, så ser vi dette at læren var veldig viktig. Å ta vare på læren, for det er alltid mye åndskrefter og mange synsinger og meninger om mange ting, og hvis man ikke er oppdatert på læren, så kommer man fort ut og kjører når det gjelder dette her med hva egentlig apostlene lærte for noe. Og det var at en må komme til tro på Jesus Kristus, og for å få det evige livet, for det får vi gratis som en gave av Gud. Og det er kun gjennom Jesus Kristus et menneske får syndenes forlatelse. Så var det da at det måtte foretas en omvendelse, det er jo det apostlene lærte. Omvend dere, sa Peter. Omvend dere og la dere døpe på Jesu Kristi navn. Så det er en omvendelse og deretter en dåp til Jesus Kristus. For dette her med dåpen, det er jo da en samvittighetspakt med Gud. Og den kan kun inngås ved at to bevisste personer, det er kun to bevisste personer som kan inngå en pakt. Det er noe som hører med til apostlenes lære. Og så er det dette her med vandringen med Jesus, å vandre i ånden, være lydig mot den hellige ånd, som har da med helliggjørelse å gjøre. Og Paulus sier det at det er jo å strebe etter hellig ferd og Guds frykt. Det er inkluderer da under apostlenes lære. Og han formaner Timotius og mange andre steder her i brevene om å holde fast på læren. Og dette er et veldig viktig budskap i vår tid, fordi at det velter innover oss mange forskjellige meninger om hva som er læren og hva som fører til himmelen. Men Guds ord sier tydelig og klart at det er kun én vei til himmelen. Det er gjennom Jesus Kristus. For i ham, og kun i ham, har vi syndenes forlatelse. Men så er jo også dette da som hører til apostlenes lære. Det er dette at vi kan jo ikke leve etter kjødets vilje. Vi kan ikke leve som vi vil. Men det er da at vi må leve etter den hellige ånds vilje. Og det er jo da en livslang prosess, en læreprosess hele tiden. For Paulus han sier til Timotius, øv deg derimot i Guds frykt. Altså en øvelse. Når jeg ble frelst, så var det mange ting å sette fingeren på. Men etter hvert så har den hellige ånd vist meg ting jeg må legge av. Og det har jo da, det er ikke bestandig så lett, men det er en prosess. Det gjelder bare å være i den prosessen. Og det er vi så lenge vi søker fornyelse ved den hellige ånd. Og det er nødvendig å gjøre daglig, å søke Herren daglig, for å bli fornyet i sinn og sjel. Så jeg bare da avslutter med at hold fast på læren, studer ordet og se hva apostlene lærer, og rett deg etter det. Amen.